Da står vi her med Jørgen Romestrand, som er daglig leder i Porsche, og Marius Nakken, som er racingbilsjåfør. Han startet allerede i en alder av 4 år med go-kart, men nå har han signert med Porsche. Jeg lurer litt på hvordan føles det for deg? Nei, det føles fantastisk godt. Det er vel en stor guttedrøm som har gått i oppfyllelse. Det har vært en lang vei siden vi startet i go-kart og gått graden oppover. Nå kunne jeg sitte og kjøre Porsche, det er helt fantastisk. Og bare å komme inn i det sirkuset, det er helt utrolig. Ja, for å komme inn dit du er nå, så må du jo ha trent en del. Hvor mye trener du? Ja, som sagt, jeg startet nå 4, og det har vært mange tusen runder. Så det er mye trening og mye som ligger bak der, og ikke bare det man legger ned på kjøretreninger, men også alt det rundt med å få med seg sponsorer, støttespillere og alt rundt det. Så det ligger veldig mye bak det, det gjør det. Og Jørgen, hvordan er det for dere som lokale forhandlere å få den lokale fyr med på laget? Det er kjempespennende. Vi startet butikken nå på denne siden av året i mars. Og samtidig som vi gjorde det, så fikk vi en av Marius som karrierekuppkjører og faktisk presenterer Porsche for oss her i Ålesund. Og det er faktisk veldig bra. Det er det. Hvordan har Sunnmøre tatt imot Porsche-butikken? Veldig positivt. Vi har fått utrolig gode tilbakemeldinger på et godt alternativ til alle andre bilmerker i byen. Altså, Ålesund er kanskje litt konservativ bilby, ikke så veldig mye spennende. Du har BMW, Mercedes og Audi. Men nå har det endelig kommet et litt mer, kall det, eksklusivt merke. Og veldig gode tilbakemeldinger. Har det noe å si at dere har fått den Marius med på laget for salget? Marius er en god gutt i Ålesund, og klart han representerer Porsche nå. Det tror jeg faktisk er veldig positivt for oss. Han har med seg si fanskare og kall det involverer Porsche i byen, kan vi kalle det det? På en bra måte. Ja, det håper jeg også. Ja. Så det ser vi utrolig positivt. Når du hadde en ganske lang yrkesvei her med racing, hva er den største bragda? Nei, det har vært veldig mye bra. Vanskelig å trekke frem noe sånn helt konkret enda, men de siste årene har vært fantastisk på mange måter. Det har vært mange høydepunkt, men mesterskapsseieren i DTC og nei, NTCC som jeg kjørte i fjor, det må jo være en av høydepunktene, men det er veldig vanskelig å trekke frem noe helt konkret når det har vært drevet med det så mange år, og, så det er ikke lett å trekke frem. Det er ikke alltid det går like bra. Sånn som nå på søndag, så klarte du å komme inn i en krasj. Fortell litt hva som skjedde. Nei, altså, det er 28 biler som vil første mål. Og inn i første sving så er det som regel trangt. Og det er alltid noen som har lyst til å prøve å tjene enkle plasseringer, hvis det går an å kalle det, i starten. Men det er også det mest risikable. Og den gangen her så var det med de kart utover. Det var en bil som kom sidelengs over banen, og jeg hadde ingen vei å gå. Og traff fronten min. Da var det over ut, og løpet var ferdig dessverre. Men det går jo som oftest bra. Så lurer jeg jo også litt på, nå har du jo signert med Porsche, og da har du vel noen mål, og liksom, hva skjer fremover nå med deg? Først og fremst fokuserer jeg på å gjennomføre en solid sesong med toppresultat på alle løp og også i mesterskapet, for å kunne vise meg frem på en best mulig måte til Porsche og de store teamene ute i verden. Og etter det så håper jeg det at de har lagt merke til det, og at jeg kan få en fabrikskontrakt eller en god kontrakt med en av de aller største teamene, og etter hvert kunne leve godt av motorsport. Ja, men vi ønsker Marius Nakken og Jørgen lykke til videre, så håper vi at vi ser masse av dem fremover.